Jeg er leder i Rovviltets Røst. Vi er en organisasjon som har holdt på i 12 år. Og i løpet av de 12 årene så vil jeg påstå at det aldri har vært et høyere konfliktnivå enn nå. Årsaken er jo selvfølgelig den rovdyrfiendtlige regjeringen og alt det de foretar seg. De vedtakene om å felle ulv innenfor ulvesona, de er basert på naturmangfoldlovens paragraf 18c, eller offentlige interesser av vesentlig betydning, som det så fint heter. Men i praksis så er det at jaktinteresser og beitenæring legges mer vekt på enn andre folks opplevelser, verdier og livskvalitet. Rovviltets Røst har de siste årene fått flere henvendelser fra fortvilte mennesker som føler at livskvaliteten forringes voldsomt når ulvene i revirene rundt dem blir skutt. En dame som bor midt i fellingsområdet i Aurskog-reviret, hun ringte meg fortvilet og fortalte at hun tok inn på hotell i de dagene som jakta pågikk i Aurskog. En annen, han dro på hytta på fjellet, for han orket ikke tanken på hva som skjedde rett utenfor stuevinduet. Mange føler sterkt et behov for å flykte bort fra hjemmene sine i de dagene som jaktlaget inntar områdene. Noen sover ikke, spiser ikke, og de blir fysisk syke av alt det jakta fører med seg. Og dette er også momenter som vi mener burde gå inn under paragraf 18c. Dette er friluftsmennesker som bor i områdene, og dessverre for de så har de ikke økonomisk vinning på at ulvene forsvinner. Men kan man sette en prislapp på livskvalitet? Livskvalitet, det er argumentet som ulvemotstanderne bruker mot ulven. Og da spør jeg, hva er det som gjør at ulvemotstandernes livskvalitet er mer verdt enn min eller vår? Regjeringen fører en skremmende linje når det gjelder rovdyrforvaltning, hvor økonomi trumfer livskvaliteten til alle oss som ønsker et mangfold i naturen. Nå er det vanlig folks tur, sa de. Det var verdens største bløff. Det eneste som er gledelig, det er at det ser ut til at regjeringspartiene nå synker som en stein på meningsmålingene. Vi må bare holde ut. Vi må jobbe for å øke bestandsmålet på ulv, og vi må slå ned hvert et forsøk på å redusere ulvebestanden i Norge. For vi gir oss aldri. Takk for meg.